Flotte bilder dette her. Takk skal dere ha. Fortsett å sende inn til oss, så holder vi dette, ja, den lille spalten vår levende med deres hjelp. Ja, Joakim, vi har jo vært borte fra hverandre en del timer allerede, faktisk. Ja, 2,5 eller noe sånt. 2,5. Ølbrygginga, den går sin gang. Ja, det tar tid. Det tar tid. Hvor langt, hva har skjedd nå siden vi sist snakket sammen? Nå lot jeg vørteren her koke sammen med humle i en time, og så satte jeg det til kjøling. Og nå er dette litt mindre volum enn jeg vanligvis brygger, da. Hvor mye pleier du å bruke når du skal brygge? Jeg brygger 20-25 liter om gangen. Vi har nøyd oss med 15. Ja, 10. For, er det 10, ja? For å i det hele tatt komme i mål her. Ellers så ville det ikke blitt ferdig. Nei. Det tar tid å koke opp vann og... Ja, og hvis man skal brygge litt større volum, så må man ha litt mer avanserte kjøleløsninger for at det skal bli litt mer effektivt. For eventuelt nye serier, altså, Joakim skal altså hjelpe oss med å brygge frokoststevets eget juleølbrygg, vi kan kalle det, og da må man altså... Her er ikke å starte for tidlig, i hvert fall ikke. Her bør man starte lenge før, egentlig. Kunne godt ha begynt i september og oktober. Man kunne faktisk det, for det så lang tid tar det, og... Det blir bare medre i sikkert et halvt år, et år etter at det er ferdig. Hva er det korteste tidsrammen du kan ha for å ha? Hvis det er et noenlunde svagt øl, ikke for mye alkohol, så kan det bli ferdig på 2,5-3 uker. Men, ja. Går det an å lage alkoholfritt øl? Det er vanskelig hvis du ikke har et stort bryggeri med industri, altså industrielle, du må ha vakuum, og det er mye rart med det, så det er vanskelig, altså. Mm. Du, dette her er jo slik, Joakim, dette er altså en gammel tradisjon. Ja. Dette her kan du gå, det kan spores langt tilbake, og hvor langt tilbake går vi egentlig når man snakker om ølbrygging? Det er noen som snakker Mesopotamia for 5-6000 år siden. 5-6000 år siden, altså? Ja. Da snakker vi mjød. Nei, vikingene hadde jo mjød. Ja, ja, men mjød er honning. Ja. Skjedde det noe galt når jeg løftet av lokken? Nei, det begynner å hese over det. Det bør ikke pustes alt for mye oppi der, altså. Men det er en... Ja, det er jo en ganske... Det lukter jo øl. Ja, det lukter... Hvis du smaker på det, kan smake på det etterpå, da er det veldig, veldig søtt og veldig, veldig bittert på samme gang. Og mye av det forsvinner i løpet av gjæringsprosessen, da. Men altså 5-6 år tilbake i tid, da kunne man altså spore de første... 5-6 tusen år? Ja, du er såpass langt tilbake i tid, altså. Ja da. Og det er jo noen som mener at det er selve grunnen til at folk slo seg til på ett sted og begynte å dyrke jorda for å lage alkoholholdige drikker, da. Mm. Og at det er en bedre grunn til å slå seg til ro enn det å kunne bake brød, da. Mm. Enn å bake brød. Men for å ta det fra begynnelsen, for ikke alle så sendingen helt fra start, hva er det du begynner med? Okay, dette er det vi kaller ekstraktøl. Da kjøper du maltekstrakt som er ferdig meska og tørka. Eller konsentrert. Og så bare koker det opp. Har opp i humle, som er denne grønne slyngplanten med sånne små grønne kongler. Og nå er den nedkjølt, og nå skal vi ha opp jern. Mm. Så det er det som gjenstår nå? I grunnprinsippet er det det. Så kan man gå over til å bruke ordentlig maltkorn. Mm-hmm. Det er litt mer avansert prosess, så det tar lengre tid. Mm-hmm. Er det egne foreninger som driver med ølbrygging, Joakim? Vi har Norges... Vi kaller det bare Nordbrygg, jeg tror det har et annet offisielt navn. Hjemmebryggforeningen? Ja, Hjemmebrygg, ja. Og vi har et internettforum, man kan gå og få informasjon, og det råder jeg veldig til å gjøre, altså, fordi man får ikke, det er umulig å vise alle detaljene ved vi har bryggegjøl her på 5 minutter. Det vil jeg nok tro. Er det en sånn lett nettadresse som folk kan stikke inn og kikke litt av? Nordbrygg.no. Ja, den burde man kunne huske. Den er ganske enkel. Norge og Brygg, hvis man bare kutter ut gre, og så er det ene av oss, Brygg. Nordbrygg, men det kan man gjøre. Men du, det er altså puttet oppi her, hva vil skje videre nå? Nå har jeg det i denne bøtta her, som jeg har sterilisert med dette stoffet her. Ja. Og dette stoffet her skal man være veldig forsiktig med. Sterk rens. Det er 85% konsentrert fosforsyre. Mm-hmm. Og den bør du ikke få på huden. Så da bruker jeg en sånn fin liten sprøyte som jeg har til kjøtt på apoteket til å dosere. Mm-hmm. 5 milliliter av dette her til 10 liter. Og da får du en løsning som er sterk nok til å drepe bakteriene, men som du ikke trenger å skylle ut etterpå. Og det er litt vesentlig poeng, at man ikke må fram og skylle med dusjhode eller noe sånt for å skylle ut, ikke sant? At, vi snakker renslighet her, altså. Parasitter i Oslo, i Oslovannet, ikke sant? Mm. Mm. Så når den er ferdig desinfisert, så skal det være rent, altså det skal ikke begynne å sprøye med ting du ikke vet hva er for noe. Nei. Renslighet er et stikkord her, selvfølgelig. Ja, renslighet er 90% av det å brygge godt øl. Det som kan gå gærent på grunn av litt uhygieniske forhold. Ja. Det er ikke måte på hvor mange bakterier som trives i vørter, og som lager usmak. Mm. Men det er ikke farlig. Nei. Det er ingen bakterier som kan være skadelige for mennesker som kan leve i øl.
Det var egentlig tryggende å høre. Du, ja. Hva har du, hva er ditt neste trekk nå? Jo, nå skal jeg ha dette oppi den betta. tre glass. Ja, litt tidlig for det. Men jeg må helle mesteparten oppi den betta, og så tar jeg en liten slant i dette glasset, som jeg kan måle tettheten og styrken på børteren, og smake på etterpå. Ja. Skal vi gjøre noe? Det gjør vi. Brita, hva om du går nå bort til den kurve, så kommer jeg etter deg, så tar vi, og så deler oss her nå. Skal vi gjøre det? Ja, men det greit. Nå står det her, vi har vært der. Ja, for all det, så skal vi, det Toge Løf, skjønner du. Skal vi se, da skal jeg holde dette her, skal du begynne å helle opp i... Ja, du kan godt holde den litt skrått for meg. Litt sånn, kanskje? Ja, det blir bra. Ja, men nå må vi ikke søle her. Det trengs store bøtter, dette her. Ja. Ja, du kan altså gå inn på NRK tidlig, og så kan du da finne ut mer om dette her. Gå inn der, og så kan du da følge denne prosessen videre. Vi skal jo holde på. Ja, du kan si at dette her minner jo ikke så veldig mye om... Nei, du kan si at nå fikk jeg selvfølgelig mesteparten av groms i glasset her. Ja, slå igjen i bånd her, ja. Ja. Og nå er det de som sverger til at det er veldig viktig å sile ut gromset før man tilsetter her. Mm-hmm. Men det har jeg eksperimentert litt på og tatt noen blindtester med og uten. Og det kan jeg si med ganske stor grad av trygghet at i hvert fall på hjembryggeskala så har det ingenting å si. Nei. Her har vi gjær, og da er det litt viktig at man bruker en ordentlig gjær hvor det står datostempling, så man vet at den kan ligge på en hylle siden 73, ikke sant? Mm-hmm. Denne her holder til 9.09, så da er den rimelig fersk. Så bare... Klipper jeg av en liten snitt her, og så skal den oppi. Skal den bare oppi der? Ser ut som vanlig tørrgjær, akkurat det som det man kjøper når man skal bake brød, men det er jo ikke helt det samme da. Nei, og da røres det. Skal ikke stikke den oppi her nå? Nei. Men det man gjør... Ganske grei i gjærpose, kan du bare holde opp sånn her, så kan man liksom kikke på den, så vi bare følger hele prosessen her. Det som er viktig nå, her har jeg en latexhandske, den har jeg hatt oppi denne desinfiseringsvesken for å gjøre den ordentlig ren og fin. Det er jo nesten som å gå inn på laboratoriet dette her i Joachim, her skal det på med plasthandsker og det ene og andre. Ja. Og grunnen til det er at da holder jeg fortuten her sånn, og så rister jeg den ordentlig. Og jeg trekker oss unna her. Det er jo farlig, eksplosjonsfarlig. Det som er kluet med dette her, er at jern trenger oksygen for å kunne klare å formere seg. Ja. Ja. Og hvis du ikke tilsetter oksygen på en eller annen måte, dette er den mest tungvinte, så kan du få usmak, du kan få dårlig utgjæring, kan bli søtt, og blir ikke bra da. Hjemme bruker jeg en akvariumspumpe, det er mye greier. Så kan du for eksempel sette vaskemaskinen på sentrifugering, og så kan du gå av seg selv. Skal du ha veldig steril vaskemaskin? Ja, vær forsiktig med det. Ja, men det er fint, Joachim. Det er strålende. Vi får passe. Du, når er det vi kan følge prosessen videre nå, Joachim? Neste steg nå. Nå skal dette stå gjære i to uker. Ja, i to uker. Ja. Jeg hørte et rykte om at det skulle komme en doktor i gjæringsprosesser eller noe sånt. Ja, det stemmer det. Ja. Det stemmer det. Ja, det gjør det. Og da heller du altså litt bare vann der, og så skal det begynne å... Den berømte lille pluppen. Ja. Den kommer da til å begynne å gjære i løpet av 1-2 døgn. Og da kan det bli ganske god fres på det som går gjennom. Det vil jeg tro. Ja. Og den skal stå sammen oss nå fremover til jul. Følg altså da prosessen på NRK tidlig. Så kan vi også gå inn der. Og den skal stå kjølig. Den må stå kjølig. Den bør ikke gå over 20 grader. Bør sånn 18-19 grader er det perfekte. Brita klager alltid over at det er iskaldt i studio her. Så men det er bra. Det er bra. Veldig bra, Brita. Nå må du ta av. Nå har vi snart julehjulet her i boksen. Får vi ta av med julepynten. Nå ødela vi litt for temperaturen i studio, hørte jeg. Ja, sånn er det.